Hei, jeg heter Mona, og jeg lærer. Jeg liker å jobbe med unger, og ønsker å bruke mest mulig av arbeidstiden min på det som skal skje i klasserommet. Mye av tiden går med til formidling av meldinger mellom skole og hjem. Meldinger går frem og tilbake via mange forskjellige kanaler. Vi har papirmeldeboka, papir i sekken, e-post, nettsida, læringsplattformen, telefon, ja, til og med de ansatte sine private mobiltelefoner. Jeg får beskjed fra foresatte både tidlig og sent, og det er ikke alltid at det passer like godt. Også på SFO kan det være krevende å ha kontroll på alle beskjedene. Hver dag føres manuelle lister over hvem som skal være på SFO, hvem som har blitt hentet, hvem som er på tur, og hvem som er i gymsalen, og så videre. Nå skal vi få en digital meldebok, både i skole, SFO og barnehage. For oss ansatte vil meldeboka se litt forskjellig ut, avhengig av om du jobber i skole, SFO eller barnehage. Fordelen for alle er at meldeboka gjør det lettere å ha oversikt og ha forutsigbar kommunikasjon med hjemmet. Meldeboka er tilgjengelig både på PC, nettbrett og mobil.